Jeg heter Tora. Jeg 17 år, og vi befinner oss på Steinbruvann. Jeg ser jeg ofte pleier å komme bare for å roe sjela og få litt plass i huet til å tenke. Jeg har bodd i bydelen i ca. 2-3 år nå. Jeg ble født og oppvokst først på Tonsenhagen, nærmere Linderud, før vi senere eventuelt flyttet opp hit til Grorud. Det jeg liker best er at det er ting som er åpent. Man kan gå steder og ha det gøy med venner. Og det er ganske enkelt å komme seg frem og tilbake med tanke på at det finnes gode muligheter for buss og sånn. Bydelen betyr mennesker som man kan snakke med. Mennesker som støtter, og folk som er til stede når det trengs. Tror bydel Grorud har gjort meg til en mer åpen person, og når det kommer til musikkbiten av det, så har jeg fått muligheter til å kunne opptre foran flere mennesker enn jeg er vant til, og det har tilpasset meg til å kunne bli en bedre artist.